Vesplett, ja. Det har vi selgt nå i rundt omkring 10 år. Vesplett er jo det samme som trollkraft. En eske, den er 20 kilo. Hullet bør være 32-45 mm. Entreprenørene, de bruker jo 45 mm, 30 mm mellom hålene. Som dere ser på bilden her, så er det jo ekstremt effektivt. Dette kan du bestille på websiden vår, vsplitt.no. Legg det opp i kurven, legg inn postnummeret ditt, og vips har du fraktprisen. Du bestemmer hva måte det skal sendes på. God sommer!